Ok, andre forelesning om DNS. Da skal vi gjøre det litt praktisk. Så det første vi skal finne ut når vi sitter på en Linux-maskin, det er hvor står det egentlig hvilke navnetjenere jeg spør. Hvis jeg sier digg.uib.no, og så sier jeg bare pluss short bak, så får jeg et svar, som er IP-adressen til uib.no. Hvis jeg ikke skriver short bak, så får jeg selvfølgelig noe mye lenger. Her står det masse. Det vi er ute etter er den der answer section, så der står det UIB, og så står det noe rart noe som kanskje vi kan lære etter hvert. Og så står det in A, som betyr at det her er en avføring, og svaret vårt som vi fikk i stad var der. Og så står det en authority section, og de legger det merke til at de står i NS. Så det er navnetjenerne som har ansvaret for zona uib.no. Og så står det noe additional her nede som jeg skal komme tilbake til. Men helt nederst så står det query time 0 millisekunder. Det er ganske kjapt. Det betyr at det var under 1 millisekund. Og serveren vi spurte var den der. Altså 158.38.68.10. Hvor kommer det tallet fra? Det er høyskolen sin, altså den står i skapet ved siden av. Men hvor kommer det fra? Hvordan vet vi den IP-adressen til navnetjeneren? Gjennom bit. Neida. Nei, det er rett og slett nettverkskonfigurasjonen. Når man setter opp en maskin, så velger man enten at man konfigurerer med DHCP, altså Dynamic Host Configuration Protocol, og da får man IP-adressen til navnetjener og alt mulig sånn tilsendt, eller så er det hardkoda. Og når jeg har satt opp maskinene deres som skal være servere, så er det typisk hardkoda, så det ligger i noen filer. Den ene plassen det gjerne ligger i er etc-resolve.conf. Så resolve, det betyr rett og slett å oppløse, altså finne domennavn. Hva bruker vi for å finne IP-adresser? Og der er det to navnekjennere som er gitt opp, eller som er skrevet ned, og det er det som jeg har lagt inn da. Det er høyskolen sin, og de står her på huset, derfor så går det 0 millisekunder. Men allikevel så er det ganske kjapt da. Der kanskje. Og så har vi interfaces. Da har vi de der. Det kan vi komme tilbake til etterpå igjen. Der skal vi kanskje innom. Glemte hva jeg skulle lete etter. Da ble det litt vanskelig. Men vi kan legge merke til den der fila i alle fall. Interfaces, som definerer nettverkskortene våre, og også hvilke IP-adresser vi har på vår maskin. Ja, det var hit jeg skulle faktisk. For jeg ville sjekke det var om navnetjeneren var oppgitt her, men det ser dere at det er den ikke. Den lå bare i resolve.conf. Og det er litt sånn forskjellig fra distribusjon til distribusjon, men Debian har det sånn. Så her ser dere at jeg har lagt inn den statiske IP-adressen, en nettmask og gateway og sånne ting som du må oppgi når du konfigurerer maskinen. Så vi skal inn i den filen her kanskje etterpå og gjøre et eller annet. Vi får se. Men altså i resolve.conf så ligger navnetjenerne som DIGG bruker, og som alle programmer bruker når de slår opp. Hvis vi går i etc host, så ser vi at den bare definerer localhost, og ikke noe mer.
Og det er rett og slett fordi at resten av informasjonen, det henter vi fra DNS som dynamiske data. Men da er det vel på tide å prøve å få til det som vi var ute etter. Altså, hvis vi skal finne IP-adressen for himolde.no, hvis dere skulle skrive et program som skulle gjøre det, dere ble, for vi fikk beskjed om det, hva ville strukturen på det programmet vært? Ikke bry meg ikke om programmeringsspråk og sånn, men hvordan, hva er det første dere ville gjort? Altså, dere skal lage DIGG. Det er egentlig det dere får beskjed om nå. Hvordan fungerer DIGG egentlig? Det er jo ikke helt sant det heller, for at nå, det DIGG gjør er at den setter bort ansvaret til nettopp den navnetjeneren som høyskolen kjører. Så det er egentlig å spørre om hvordan fungerer en rekursiv mellomlagrende navnetjener? Hvordan henter den svaret på det spørsmålet her? Hva er det som har skjedd i bakgrunnen? Den leter etter IP-adress til domain. Ja, ja, det er greit. Det er veldig bra. Men hvordan går vi frem? For det var noe jeg ikke pratet så mye om i første forelesning, så jeg bare lurer på om dere på en måte... Er det en annen måte ut på treet, eller? Yes, du starter på det treet, ikke sant? Du begynner øverst. Så spør du den øverste noden. Hvilken navnetjener er det som har ansvaret for NO? Og så får du et ansvar. Og så spør du den navnetjeneren, hvem er det som har ansvaret for himolde.no? Og så til slutt så spør du den tjeneren om hva er det som er IP-adressen til akkurat den der. Kanskje litt mer relevant hvis det hadde stått for eksempel sånn. Da ser du litt tydeligere strukturen. Så hvis vi skal gjøre det her da, så har vi et problem. Vi må begynne på toppen, ikke sant? I rotnoden. Ja. Hvordan får vi IP-adressen til rotnoden da? Og det er en sånn... Det er et uløselig problem, for du må på en måte spørre rotnoden om å få IP-adressen til rotnoden, men det er det jo rotnoden som vet, og så kan du holde på sånn. Derfor så er det faktisk sånn at det er 13 IP-adresser. Bare nøyaktig 13 stykk, som ligger lagret i alle program. De er faste, og alle program som gjør navneoppslag vet at det er de 13 IP-adressene som de kan spørre. Grunnen til at det er 13, er rett og slett fordi at den protokollen som DNS bruker, TCP, har en størrelse på pakkene sine som er 512 byte. Og hvis du tar bort header og så videre, så får du plass til akkurat 13 domennavn i en sånn pakke. Unnskyld, 13 IP-adresser. 13 ganger 32, da er det oppe i 400 nesten, og så har du noen ekstra byte, så er det 512, ikke sant? Så de 13 IP-adressene der, de må du bare få vite på et eller annet vis. Du kan slå det opp i Wikipedia, du kan slå opp i læreboka, eller programmet ditt kommer med de adressene installert. Så for å få tak i de IP-adressene skal jeg ikke slå opp i læreboka. Jeg skal installere DNS cache, som har den informasjonen for oss. På den her så har vi jo ikke installert noen navnetjener, vi har bare installert DIGG, så vi har ikke de IP-adressene noe sted. For DIGG spør jo en annen navnetjener som vet det. Så da installerer vi sånn at vi får tak i de IP-adressene, eller slå opp i læreboka. Men nå skal vi uansett installere her. Så da tenkte jeg at vi skulle bare... Jeg skrev opp på Facebook i dag at jeg har lagd noen tips til dere fra i fjor. Og det første vi kan sjekke, det er den her DJBDNS. Og den må vi installere, og hvis vi bare glad og fornøyd skriver apt-get install, sånn, så får vi beskjed om at den
Nei, den finnes ikke, den pakka. Damn. Og det er selvfølgelig fordi at vi kjører en stabil utgave av Debian, mens den pakka her er tilgjengelig i en ustabil eller eksperimentell utgave. Den vanlige måten vi har gjort det på da, er å gå til packages, debian.org, og bare skrive pakkenavnet, og så får vi opp hvor den finnes, og så har vi lastet den ned. I dette tipset mitt så skriver jeg at du trenger ikke gjøre det på den måten. Det står her nederst at du kan endre kildene for apt-get, sånn så den henter det fra det stabile arkivet, men også fra det ustabile. Men hvis du gjør det, så kan du fort få konflikter. Så for en sånn her, henter bare en pakke, så er det greit å gjøre sånn. Og vi henter oss den der, og så scroller vi ned til vi finner riktig arkitektur. 386, og så tar vi den norske. Og så laster vi den ned. Og det gikk fort. Det gikk dritfort. Den lå på sikkert en Uninet-server eller noe sånt. Og så er det å installere den. Install dj. Greit. Nå har vi installert DNS-cache og TinyDNS, men vi har ikke konfigurert, og det skal vi gjøre senere. Men håpet mitt nå er at et eller annet sted så ligger det informasjon om de her rottjenerne. Kanskje vi skal... Kanskje vi rett og slett må konfigurere... Der! Ser dere den første... Ok, hva gjorde jeg nå? Jeg husker ikke hvor den filen lå. Men hvis du tar det samme pakkeprogrammet og tar minus stor L, så får du lista ut innholdet av en sånn pakke. Som vi nettopp installerte. Så tok jeg bare og gjorde det, og så ser jeg at, åja, der har det kommet en ny fil. DNS Roots Global, det høres lovende ut. Vi kan jo se hva som er inne i den da. Ser dere? Den filen har 13 linjer. Det her er IP-adressene til de 13 rotnavnetjenerne som finnes i verden. Nå skal det sies at det er ikke lenger 13. De jukser. Så en sånn IP-adresse er speilet på mange tjenere. Så kanskje om det er 10 eller 100 navnetjenere bak hver IP-adresse, det vet jeg ikke, men det er mange i alle fall. Opprinnelig så var det faktisk 13 maskiner som sto plassert i USA og Europa, sånn. Men nå er det mange. Men fortsatt så er det kun 13 IP-adresser, og de må du vite. Så nå tar jeg bare den første. Tilfeldig valgt. Alle sammen er vanligvis på lufta. Av og til så klarer hacker å ta de ned, men vanligvis er alle 13 på lufta. Så skal vi spørre den. Bortsett fra at jeg ikke klarte å ta den ene linja da, bare. Sånn da. Da må vi bruke at. At vi skal spørre en spesifikk navnkjenner. Og den skal vi spørre om... Ja, om du skriver... sånn eller hva du gjør. Kommer det masse svar her. Skal vi ta pluss short da, for det ble jo så fryktelig langt. Og da må vi gjøre sånn. Sånn da. Vil du ha det sånn da? Ja. Du får svaret ditt her. I Norge så har vi altså 5 navnetjenere som har ansvaret for norske domener. Og du ser at alle de ligger under NO. De heter litt forskjellig. 2 på Norid og 4 på Nick. Og de kan jeg igjen da spørre hva som er navnetjeneren for himolde.no. Hvis jeg gjør
Hvis jeg prøver å få A-oppføringen for den der, så får jeg ikke noe svar. Det er fordi at nå spør jeg rottjeneren, og det eneste rottjeneren vet, det er navnetjenerne til barnesonene, altså til NO og .com og .org og så videre. Så hvis du prøver å be om å få en A-oppføring som er langt nede i systemet, så vet den ikke det. Den vet bare svaret på det ene tingen jeg lurer på, hva er navnetjeneren for NO? Så når det, bare for å, jeg kan gjøre det enda tydeligere. Skal vi se. Nå får dere den helt øverst. Her spør jeg rottjeneren om navnetjeneren for kvalitet.himolde.no. Og da vil den gi meg navnetjeneren for NO og ikke noe mer enn det. Ser dere det? At authority section er for NO. Den forteller meg ikke noe mer enn det, for det er det den vet. Og så må jeg gå videre. Og hva skal jeg gjøre da? Jo, da skal jeg spørre navnetjeneren for .no om hva som er navnetjeneren for himolde.no. Så da må jeg altså ta den der. Men hva er IP-adressen til den da? Den ligger i zona til .no, og for å få IP-adressen til den, så må jeg spørre den navnetjeneren, men jeg har ikke den. Ser dere poenget at det blir sirkulært? At for å få vite IP-adressen til den navnetjeneren, så må jeg spørre navnetjeneren om det. Det er som å skulle ringe til noen, så for å få telefonnummeret til den personen som jeg ringer til den. Men jeg kan jo ikke ringe til den, for jeg har jo ikke telefonnummeret, det er det som er problemet mitt. Og der kommer det som kalles additional section inn. Det her er ekstra informasjon, derfor heter det additional, som ligger i foreldresonen. Så selv om de der fire, nei, unnskyld, seks IP-adressene der faktisk er del av NO-sona, så er de kopiert opp på rotnivå, fordi at hvis ikke så får du sirkulær avhengighet. Altså, jeg må ringe kompisen min for å vite telefonnummeret hans. Og det der kaller man glue records. Og uten de så funker det ikke. Fordi at navnetjeneren er del av den zonen den er ansvaret for. Sånn er det ikke alltid. Av og til så vil navnetjeneren ligge i en annen zone, og da går det helt fint. Men hvis den ligger i samme zone, så må du ha sånn additional section. Så dermed så kan jeg klippe ut. Jeg tar bare den første igjen, ja. Så tar jeg den samme linja mi. Spør om navnekjenner, for nå er det himolde.no jeg får vite svaret på. Og da ser vi at de er ute etter her, det er de tre der. Og nå ser dere noe artig, at den første, den ligger utenfor himolde.no. Og hvis dere ser i additional section, så har de lagt den til allikevel, ja. De har vært snille med oss. Men den trengte ikke vært der. Du kunne ha spurt den utenfor. Mens de her to, de ligger innenfor zonen, så der må du ha det. Der må du ha glue records. Men da, nå tror jeg jeg kommer til mål. Kjenner dere igjen de to IP-adressene der forresten? Det var de samme som lå i etcresolve.conf. Så i tillegg til å være en sånn mellomlagrende navnetjeneste for alle som er på høyskolen sitt nettverk, så svarer de også på spørsmål om hva som finnes under. Så nå kan jeg til slutt da, spørre den, og den vil svare. Da skal jeg ikke lenger spørre om navnetjener. Og da fikk vi kvalitet, jo, den har den IP-adressen der. Men husk det, du begynner på toppen, jobber deg nedover, og på hvert eneste nivå du går ned, så må du finne ut hva er neste navnekjenner jeg skal spørre. Men det der, når du bytter navnekjenner, er når du går fra neste zone. Jeg trengte jo ikke å finne en ny navnekjenner for kvalitet. Den hadde samme navnekjenner som for himmelde. For de ligger i samme zone. Man kunne tenkt seg at høyskolen hadde så mange domener under, at man delte det opp i interne zoner der også. Det som er med det vi gjorde nå,
at vi gikk. Ja, vi startet på toppen her. Det er at hvis en av de tjenerne vi spurte faktisk var sånne rekursive navnetjenere, så ville den ha gjort oppslaget for oss, akkurat sånn som hvis vi bare spør direkte nå, så får vi svaret rett ut. Du trenger ikke gjøre det manuelle jobben. Men hvis du vil si fra til digg at den ikke skal gjøre den rekursive jobben, så kan du ha med den der no recurse etterpå, som sier fra at den skal bare spørre et spørsmål til navnetjeneren, og ikke be om å nøste opp hele greia. Og det gjør vi vanligvis når vi har lyst til å bare teste hvordan ting fungerer. Så nå skal vi gjøre noe artig. Vi skal prøve oss, skal vi se, vi hadde den her der, den IP-adressen der, det var den som hadde ansvaret for punktum.no. Og så skal vi spørre den om MIT EDU. Men da får vi beskjed om at den finnes ikke. Hvis vi spør vår lokale navnekjenner, så får vi selvfølgelig et svar. Det ble så lange svar. Skal vi huske å ta på den short, så får vi et fint svar. Hva er grunnen til det? Så den IP-adressen jeg spurte her nå, det var altså en navnetjener som hadde ansvaret for NO-zonen. Det er en annen zone. Ja, takk. Så enkelt. Idiotisk spørsmål, men det er bare for å sjekke om dere har skjønt det. En navnetjener som er autoritativ for en zone, vil kun svare på spørsmål som gjelder om den zonen, og ikke andre. Så når jeg prøver å spørre den tjeneren der om MIT.edu, så sier han at nei, jeg glemmer det. Det svarer jeg ikke på. Og det står også her oppe, recursion requested but not available. Altså den kan ikke svare på det der. Men den kan godt svare på db.no. Og da ser du at da får den opp navnetjenerne til db.no. Men for å få vite den faktiske IP-adressen til db.no, så må du jo spørre en av de to navnetjenerne. Den autoritative serveren for zonen.no vet heller ingenting om innhold i zoner, altså barnesoner. Så det er ikke bare de zoner som ligger ved siden av, sånn som MIT EDU, men også zoner som ligger under. Så en zone har kun informasjon om sin egen zone, med unntak av de her glue records, som hvor man måtte vite IP-adressen til navnetjeneren som lå inni. Så når jeg skal finne noe DB nå, så kan jeg ta den her der, og så kan jeg ja, clear. Og hvis jeg bruker den sånn, så får jeg svar selvfølgelig. For da spør jeg jo navnetjeneren til Dagblad, og den svarer fint på det der. Men hvis jeg spør den der da, om himmel.no, så skjer det samme. For den navnetjeneren var autoritativ for zona.db.no, og den vet ingenting om zona.himmel.no. Ja, nå har jeg prøvd å si det på mange forskjellige måter. Jeg tror dere har skjønt det nå. Men det som i hvert fall er poenget er at den navnekjenneren, når vi gjør sånn, så får vi altså svar fra høyskolen sin navnekjenner. Og det den navnekjenneren har gjort, det er at den har gjort rekursive oppslag, startet helt øverst, og jobbet seg nedover helt til den kom ned til vg.no. Og så lagrer den det for oss, og derfor så tar det 0 millisekund, for at det ligger allerede lagret. Hvis jeg hadde klart å komme på noe helt nytt, som hansfn@vg.no, ser du at det tok litt mye lengre tid. Kjempelang tid. 31 millisekund. Fordi at det var ikke mellomlagret. Da måtte faktisk høyskolen sin server, den rekursive serveren, den måtte gjøre det vi nettopp sa. Den måtte gå gjennom hierarkiet. Riktig nok ikke hele hierarkiet, for mye av det er allerede mellomlagret, men den måtte i hvert fall spørre navnekjenneren til VG,
finnes det et domene som heter hansfn.vg.no? Og det gjør det selvfølgelig ikke. Det hadde vært veldig overraskende hvis det var det. Men hvis jeg nå spør igjen da, hvor lang tid tar det da? 0 millisekund. For nå er det faktumet at domene ikke finnes, er også mellomlagret. Altså DNS lagrer både positive svar og negative svar. Og det her er helt nødvendig for at det skal gå fort. Husk på når nettleseren din holder på å hente ting, bruker han DNS hele tiden for å slå på domennavnet. Hvis det tok 500 millisekunder på hvert eneste oppslag, så hadde det deva. Da hadde det tatt et minutt bare å hente tak i hvor man skulle finne det, og så 10 sekunder til på å få tak i det. Det har vi jo ikke tid til lenger. Vi holder ut et sekund kanskje totalt sett. Men sånn funker det. Er det noe mer å si om... Ja, vi kan jo si bittelitt rann om å prøve. Hvis vi ser på den der. Se på de tallene her nå. 85269 og 7104. Og så kjører jeg samme spørringen en gang til. Og så kjører jeg en gang til. Og så en gang til. Ser dere at den minker hele tiden? Det der er hvor lenge resultatet skal leve på serveren før du må gå og hente det på nytt. Så den her nede tipper jeg på at det er at den skal leve maksverdien er 2 timer. Mens den her oppe tilsvarer kanskje at maksverdien er 1 døgn. 1 time er 3600 sekunder, ikke sant? Det er det der vi måler er sekunder. Så derfor så gjetter jeg på det. Hvis du vil vite maksverdien på de her tingene, så må du jo spørre navnetjeneren. Da får du av og til svar om maksverdien, skal vi se. Ja, der ser vi. Litt mer i alle fall. At vg.no avføringen skal leve i så mange sekunder. Altså når du spør, så har du lov, skal du mellomlagre det svaret i 90 000 sekunder. Mens navnekjenneren har du bare lov til å mellomlagre i 3600 sekunder i 1 time. De her tingene her er utrolig, altså det kalles time to live heter det. Hvor lenge skal et resultat leve? Hvis det var sånn at resultat var gyldig i bare 1 sekund, hva ville skje da? Ikke sant, du måtte spørre på nytt hele tiden. Altså hele poenget er at når jeg spør den navnekjenneren som står i kjelleren, så tar det 0 millisekund fordi at den har mellomlagret nesten absolutt alt. Hvis det var sånn at den bare hadde lov til å mellomlagre 1 sekund, så måtte han spørre på nytt og på nytt og på nytt hver eneste gang vi gikk på VG. Men VG har bestemt at VG sin IP-adresse den er så stabil at den kan leve i 90 000 sekunder, og etter det så må du sjekke om det har kommet en ny. Navnekjenneren, den lever litt kortere. Og sånn er det ofte fordi at hvis en navnekjenner blir angrepet av hackere, altså denial of service, eller distributed denial of service, sånn så en av de to går ned. Hvis det var sånn at de aldri kunne endre IP-adresse, så ville VG vært ned i ukesvis. Men siden de kan oppdatere IP-adressa si en gang i timen, så kan de motarbeide sånne angrep. Så du kan ikke ha uendelig lang, for da står du, for det første så blir det, hvis du må endre IP-adresse av, for du vil skifte leverandør, så er det uheldig at noen har lagret IP-adressen din i 1 år. For da tar det 1 år før du får tak i den nye nettsiden din. Og så er det når det skjer angrep. Så derfor så er det å velge en riktig time to live, det er sentralt. Velger du den for kort, så blir det for mye trafikk. Velger du den for lang, så blir det for statisk. Så når en bedrift her i byen velger å bytte fra Mimer til Telenor som linjeleverandør, så får du nye IP-adresser også. Du får ikke beholdt IP-adressene, for de tilhører leverandøren din ofte. Og når det skjer, så må du oppdatere absolutt alt sammen, og hvis det da var for lang tid, så ville hele bedriften din og alle nettsiden som har vært ute av drift, kanskje en uke.
Derfor så er det aldri så lenge. Og hvis man skal flytte, så pleier man som regel da å redusere de der. Så det var time to live, og så videre og så videre. Det står masse om det her i boka. Yes? Hvis du reduserer den tiden etter at noen allerede kommer seg på. Ja, da får de ikke det med seg før neste gang de... Så den der verdien, det var det som jeg prøvde å vise her, at når du spør den autoritative navnekjenneren, så får du se hvilket tall det er. Hvis du spør den lokale, så ser du bare hvor langt det er igjen. Og den vil ikke spørre på nytt før den tiden har gått ut. Så det du sier, altså, hvis du endrer den, så har ikke det noen effekt før hele verden på en måte har brukt opp den tida som det maksimalt var. Så for å ta et eksempel da, hvis du setter det til å være en dag, og så bestemmer du deg for at jeg skal endre noe, så jeg vil ha det til å være en time, da må du gjøre den endringen i dag til en time, og så 24 timer senere så kan du regne med at hele verden har fått det med seg, at det er en time. Så det er den opprinnelige verdien som gjelder inntil de frisker opp sona sin. Så det er alltid en forsinkelse her. Men det er den der time to live er det som gjør at det går fort da. Yes, det kan du. Du kan flushe cashen din også på Windows. Og du kan gjøre det på din navnekjenner nå. Det som er verre, det er... Hvis du bruker en navnekjenner som du ikke kjører selv, sånn som jeg bruker høyskolen sin, så kan ikke jeg flushe den. Så lenge maskinen min hele tiden spør den, så vil jeg få det som den er mellomlagret. Og for å unngå en sånn situasjon, så skal vi kjøre en lokal mellomlagret navnekjenner. Fantastisk overgang. Vi skal kjøre DNS cache, som nettopp er en lokal mellomlagret navnekjenner, som gjør at du kan gjøre det du vil. Flushe og styre og så videre. Så det skal vi prøve å gjøre nå. DNS cache. Den bare DNS cache er selve programmet, men for å konfigurere det så er det program som heter DNS cache conf. Ikke veldig overraskende. Og hvis du kjører den sånn uten å si noe mer, så får du beskjed om at du skal oppgi en konto, det er kontoen til DNS cache, og så en loggekonto, og så et mappa hvor tjenesten er kontrollert, og så IP-en som den skal kjøre på. For du kan tenke deg at den skal kjøre på forskjellige IP-er. Hvis dere slår opp i læreboka, så ser dere at de sier vel user add, og så sier de at de her kontoene skal ikke være innloggingskontor, så da har de bin false. Og så med fare for at jeg husker feil, så er det vel brukt den vanlige standarden å bruke G foran, og så DNS cache. Og så en konto for logging. Du ser at det skal være en konto for å kjøre og en for å logge. Da begynner vi å nærme oss. De kontoene der, og så etc DNS cache, det er vanlig Debian-standard, ikke sant? At du ikke legger konfigurasjonsmappene under etc, ikke på rotnivå. Og så er det fornuftig oppe i IP-en din. Og den husker ikke jeg. Hvis du ikke husker den, så kan du enten digge etter den, eller du kan huske at dette er faktisk din egen maskin, så du kan kjøre ifconfig. Og da står den der, inet-adressen din. Og ja. Skal vi... Da får vi skrive det en gang til, da. Skal vi ha den på slutten der. G-DNS cache, G-DNS log, etc-DNS cache. Hva gjorde den der? Jo, den opprettet en hel masse ting under etc-DNS. Det er litt find. Den bare lister opp alt som ligger i mappen. Og dere ser at den definerer IP-adressen du er på, og litt logging, og litt miljø. Env står for environment.
Og så står det root servers. Hvis du ser på den fila, det er en fil selv om den heter alfakrøll. Der ligger de 13 IP-adressene igjen, ikke sant? DNS cache må også vite det. Den har ikke sjans uten det. Så det er informasjon som du gir til den. Ja, vi kan jo gå til... Ja, ellers så går det an å gå inn i env og se på root. Ok, det var ikke så spennende. Det er noe mer der da. IP. Ok, det var den IP-adressen som forteller hvor DNS cache skal kjøre. Og så videre. Du kunne vel faktisk ha kjørt den her uten å sagt noe, bare for den skal kjøre lokalt, den her. Skal vi kanskje gjøre det? Jeg bare sletter den mappa igjen. Så kjører vi den kommandoen en gang til. Uten IP-adresse. Og så sjekker vi da, og da skal den ha blitt localhost sin IP-adresse. Ja. Det er mer naturlig at DNS cache kjører på localhost, siden den skal bare fungere lokalt. Og så må vi starte den der. Og det gjør vi med Daemon Tools, som er et rammeverk for å passe på at en tjeneste står og kjører. Og da er det en kommando som heter svstat, som sjekker statusen. Men inni her så ligger ikke DNS enda. Det er ikke sikkert vi har svstat heller. Jo, for den installerte vel jeg tidligere. Vi skal gå tilbake hit til tipsene mine, Daemon Tools. Så før dere kan gjøre det jeg skal gjøre nå, så må dere installere den der, Daemon Tools Run. Apt-get install. Så jeg kan jo bare gjøre det, så ser dere at jeg har allerede installert den. Daemon Tools Run is already a newest version. Så det var grunnen til at svstat var funnet. Men da er vi jo klar da. Da skal vi lenke den mappa som vi nettopp har, hvor konfigurasjonen til DNS cache ligger. Den skal vi ligge inn i service. Hvis dere tar og ser nå, så inni servicemappa så ligger det altså en som heter DNS cache, som peker til etc DNS cache, og så det Qmail-greiene ligger der. Og da kan vi se om DNS cache har begynt å kjøre. Da sier du svstat etc service DNS cache. Hvis den ikke hadde kjørt, så hadde stått at den ikke kjørte. Og her kan du også se om logginga kjører. Jo, den kjører også. Og det her skjedde automatisk. Er ikke det litt kult? Sånn fungerer Daemon Tools. Daemon Tools går i bakgrunnen. Den sjekker den mappa som heter etc service. Og hvis det dukker opp noe nytt inni der, så starter den det opp og passer på at det kjører. Og det, legg merke til at de andre løsningene vi hadde, for eksempel når vi sa service, Apache 2, start og stopp og sånn, der er det ingen automatikk. Så der må du huske på å starte tjenesten igjen. Men Daemon Tools, den er sånn at den bare starter det opp og prøver å holde det gående. Det kan jo tenkes at det er en crash-feil i DNS cache, og da vil den gi opp en eller annen gang, men den vil prøve så lenge den kan. For å lære litt mer Daemon Tools, så har vi en kommando som heter svc. Der regner vi at c-en står for kontroll. Og den tar argument eller opsjoner mange, men den tar en som heter minus d for down, og minus u for up. Så hvis jeg nå skal slå av DNS cache, så gjør jeg det med minus d. Hvis jeg sjekker data, så står det, den har vært nede i 5 sekunder. Vanligvis så er den oppe og kjører 10 sekunder, og så videre. Så kan jeg ta den opp igjen. Og da ser du at den har kjørt.
Og det her er det innmari viktig å sjekke da, etter at man har installert ting. Fordi at det her er første gangen dere gjør det. Så det eneste som var vanskelig, det var den symbolske lenka. Jeg vet at halvparten av dere kommer til å gjøre det feil. Så husk på at det første argumentet der, det er den mappa hvor dere la konfigurasjonen når dere kjørte DNS cache conf. Den andre mappa, det er service-mappa, som i læreboka heter bare skråstrekk service, men i Debian heter skråstrekk etc skråstrekk service. Fordi at Debian har som standard at all konfigurasjon ligger under etc. Så det er den eneste forskjellen. Og det står her også, i den tipsfila. En svært viktig forskjell fra læreboka, bla bla bla. Så det, jeg har prøvd å skrive det til dere, men det er lett å... Ja, skal vi prøve den her DNS-cachen vår da? Først må vi sjekke om den kjører da. Altså den SV-stat påstod jo at den kjørte, men jeg er jo litt paranoid og lurte på det. Og da finnes det en kommando som heter netstat, som forteller hvilke tjenester som kjører. Og så har jeg bedt om å få alle og numerisk med prosessinformasjon. Og da ser vi, hvis jeg tar bort den greppinga da, så blir lista veldig lang. Og det blir litt for vanskelig å lese. Så det jeg gjør her, det er at jeg henter ut det som går på port 53. Og port 53, det er DNS. Det kan dere slå opp i den ETC services, eller dere kan huske det. Og da ser dere at det går en tjeneste som heter DNS cache. Yay, det er jo den som jeg nettopp prøvde å starte. Det ser jo lovende ut. Den lytter på localhost, sånn som den skulle. Og den kjører TCP og UDP. Som bare er de to variantene av IP. Så da kan jeg spørre dig. Hvis jeg sier diguib.no, så spør den fortsatt høyskolen sin. Så den bruker fortsatt ikke DNS cache. Men jeg kan jo tvinge den til å spørre DNS cache. Se på tida. Det tok over et sekund. Det var den aller første spørringen jeg gjorde. Og den startet på toppen altså. Og gikk gjennom. Den visste ingenting. Den hadde ingenting mellomlagret, så den måtte spørre alle sammen på veien. Skal vi kjøre den en gang til? Hvor lang tid tar den da? Ja, 1 millisekund eller 0. 0. Kult. Nå har du din egen mellomlagrende navnekjenner. Og da kan du begynne å tømme den og styre den akkurat sånn som du vil. Da kan du restarte den, og hvis det er noe viktig som skal endres. Hvis jeg nå spør etter... Hvis jeg spør etter db.no, da er noe av forespørselen mellomlagret, for den vet allerede navnekjeneren for no, men den vet ikke navnekjeneren for db. Så jeg tipper at den bruker et, kanskje 500 millisekund. Men den brukte lengre tid, så det er litt vanskelig å gjette da. Ja, men det har ikke noe å si, for nå er du ikke på HTTP, nå er du på navnekjenernivå. Så det er, men det er helt riktig det, når du slår opp i nettleseren så blir du sendt videre, men det er det HTTP-en som gjør. Men det samme, 0 sekund etterpå. Hvis vi tar MIT EDU, kanskje vi får en ny rekord. Ja, det tok lang tid. Finns ikke den da. Det der er litt rart, og så sier han at det tok 58 millisekund. Det tok jo definitivt mye lenger. Så jeg vet ikke, av og til så... Men det er i hvert fall nede i null igjen når vi har fått cache av det. Hvis vi har lyst til å bruke den her som standard, og det anbefaler jeg jo, da må du gå i etc resolve conf, og så kommenterer du ut de der, og så legger du til localhost DNS cache. Og da må du huske at i det øyeblikket du slår av DNS cache, så er det ingenting som virker.
Så hvis jeg tar dig UIB pluss, ja, bare gjør sånn. Når jeg tok dig nå, så ser dere at den bruker localhost. Så den har fått med seg endringen min i resolve.conf. Greit. Hvis jeg nå tar og slår av DNS cache, jeg tar den ned. Da henger det. Og bare vær obs på det at hvis du setter opp DNS cache, altså localhost som navnekjenner i etc resolve.conf, og så slår du av DNS cache eller crasheren, så slutter alt å virke. For alt er basert på navneoppslag, ikke sant? Slår du opp, prøver du å installere med apt-get, så får du beskjed om at den finner ingenting, og så videre, og så videre. Så bare sånn som dere er klar over det, at jeg anbefaler at dere setter det inn, men hvis ting ikke virker, så retter dere tilbake igjen. Men nå skal jeg slå på DNS cache. Og da fikk vi svaret vårt. Så for installasjon av Tiny DNS, så er det akkurat det samme. Tiny DNS Conf. Så må dere opprette en konto for den. Det står i læreboka også, men det er bare user add samme. Men da er det ikke DNS cache, da kan du si Tiny DNS. Det er bare et eller annet navn. Og i det tilfellet her, så må du oppgi en IP-adresse. For hvis du ikke oppgir noen IP-adresse, så vil TinyDNS og DNS cache kollidere. De kan ikke kjøre begge tjenesten på samme IP. Så derfor så ser dere i obliggen at jeg sier noe om IP-alias, og det kan dere lese selv i den fila der. Der står alt forklart nøye. Men der må du også sette opp et alias for TinyDNS og et alias for bind, og så må du huske å bruke de aliasene. Altså han her, typen her, han hadde egentlig LPC 158 og fikk aliaser på 198 og 238. Så da måtte Tiny DNS ha brukt 198 og Bind brukt 238. Og det samme må dere gjøre også. For hvis ikke så får du altså to tjenester som begge to prøver å lytte på port 53 på samme IP-adresse. Det blir bare krangling. Det går ikke. Og så vil dere bruke masse tid på feilsøke. Men i stedet for å gjøre det, så husker dere noe med en gang at dere må bruke forskjellige IP-adresser. Ja. Nei, da slutter vi. Da er vi over tida.